Nakke- og slengskade kan skje i alle aldre, også hos barn. Og det kan være i form av trampoline, akeulykke, ja, det kan falle fra disse stativ. Så nakke- og slengskade kan absolutt skje hos barn. Og det som er viktig å presisere er at heldigvis så er det veldig få barn som får noe langvarig skadeproblematikk og men etter nakke- og slengskade, sånn sett. Så det er mindre varige problem hos barn enn hos voksne. Det har litt med mod, altså at barn har en, det er under utvikling, og muskulaturen kan på en måte rehabiliteres på en bedre måte, som mange andre ting kan hos barn. Altså forekomsten av nakke- og slengskade har nok en relasjon opp mot hvilken aktivitet som blir drevet, og ungdom er jo litt gjerne, ikke alltid, men gjerne litt mer uforsiktig i sin adferd, og det øker risikoen for å få den type skade. Nå har vi fått seg en RL-sparkesykler som har gitt en god del skader. Så, men det går på trampoline, ski, så ulik risikoadferd, den er jo mer utbredt hos ungdom. Mine nakkesmerter har vært høvelig konstant siden jeg var lita. Da jeg var ganske ung, rundt 5 år, så har jeg da svartna for meg i en trapp, så jeg falt ned og blant annet knekt kragebeinet mitt. Og, det kan være en av årsakene. Jeg ble også utsatt for kraftig vold da jeg gikk i 5. klassen, der jeg ble slått gjentatte ganger i en murvegg. Og så har jeg et ganske stygt fall på isen da, som også skjedde på skolen. Alle de her gangene har jeg slitt med store smerter. Ingen av gangene har hverken skolen eller noe sånt tatt det seriøst. Da. Har du mistanke om nakkeslengskade hos barn, så skal dere oppsøke lege ganske kjapt. Også barn og unge kan oppleve redusert livskvalitet. De kan oppleve at ikke de ikke klarer å følge sine jevnaldrende i lek og på skole. Og mange barn forstår ikke hvorfor nakken og kroppen ikke fungerer slik den har gjort tidligere. Som barn så skjønte jo ikke jeg selv at de smertene jeg opplevde var unormale. Jeg uttrykte aldri noe klag, eller jeg uttrykte aldri noe smerter, eller jeg fortalte aldri hvordan jeg hadde det. Et barn vil jo kanskje ha mindre forutsetninger for å sette sine symptomer i sammenheng med nakkeskade, og dermed kanskje ikke forstå hvorfor de ikke kan være med på ting sånn som før. Og da er det jo viktig å forklare barnet at det kan ha en sammenheng, og prøve å hjelpe deg til å forstå at det går utover funksjonsnivå, sosialt liv, fysisk aktivitet, at de har hatt en skade. Er du redd for at du skal gå glipp av noe morsomt? At du må ligge hjemme i senga di i stedet? Jeg har strevd veldig mye med oppgaver på skolen. Veldig flink, har hatt gode karakterer. Men det her å sitte og øve på en prøve, det er for tungt. Jeg husker jeg øvde på tentamen og der jeg nærmest skrek i smerter, fordi at det var så smertefullt å sitte der og lese og skrive. Hvis foreldre vet at de har barn som har pådratt seg en skade, så bør de være obs på endring i funksjonsnivået. Hvorfor ikke gjort noe? Skjønner ingenting. Utfordringen for foreldre da, er jo det at barnet kan uttrykke ting på en helt annen måte. Det kan være konsentrasjonsvansker, det kan være irritabilitet, det kan være søvnproblem. Og det kan være at de ser at de ikke greier skolearbeidet på samme måte. De kan bli litt innesluttet fordi at de føler at de ikke greier å prestere på samme nivå som sine jevnaldringer. Og det greier de ikke å fortelle på samme måte som en voksen som kan kanalisere opplysningene konkret. Det finnes jo alltid en viss fare for at unger som er veldig aktive, er på trampoline, klatrer i trær, er på fjellturer og er aktive. Altså om det er terrengsykling eller sparkesykkel og sånn, men jeg synes jo det er viktig at de får lov til å utvikle seg selv og lære å få motorikken inn, for det er en stor del av hverdagen deres.
det går ikke. Det viktigste man kan gjøre for å beskytte barna sine mot nakkeskader, det å passe på at nakkestøtten i riktig høyde og tilpasset barnet. Og de aller minste sitter i gode seter, tilpasset deres alder og høyde. Barnesetene de må være riktig montert. Og for de minste barna, helt opp til 4 år, bør sitte med ryggen til kjøreretningen. Stolen den må ikke være for gammel, og den må ikke ha vært i kollisjon. Dersom du skal kjøpe eller selge et barnesete, så må du passe på at den ikke må være over 5 år.